Ja, vi snakker altså om overfylte vannmagasiner, men neppe billigere strøm for oss. Du må hjelpe oss. Hvordan henger dette sammen? Strømmen er for øyeblikket veldig billig. Du får kjøpt elektrisk kraft for en slikk og ingenting i hele Sør-Norge. Og det skyldes, som han sier, at magasinene er fulle, og det må produseres for at det ikke skal renne over. Men vi husker jo godt tilbake tidligere når det da var mangel på strøm, så gikk jo prisen ganske raskt opp for oss vanlige forbrukere. Men nå nøler man altså når man har overfylt magasinene for å sette det ned. Det henger jo ikke helt på greip. Det spørs hva slags kraftkontrakt den enkelte kjøper har. De nesten 40% som kjøper spotkraft, altså pris med markedspris, de har nå en veldig lav pris, og prisen er langt, langt lavere enn det vi hadde i fjor. Hvis vi ser litt fremover, da, hvor mye må vi forvente å betale for strømmen nå utover høsten og mot vinteren? Det som er situasjonen er at utover høsten så øker forbruket. Tilsigene kommer ikke til å fortsette å være like høye. Etter hvert så blir det kaldere i fjellet. Da kommer vi inn i en mer normal situasjon, og produsenten vil lagre vannet fremover mot vinteren. Spesielt til etter nyttår, hvor prisen i Europa går opp kraftig. For det man nå får Kyoto-avtalen med handelssystem for CO2, som presser opp kraftprisene. Ja, dette er komplisert å henge med på i alle sammenheng, men det du altså sier i korthet er at vi må forvente at det blir mye dyrere strøm enn det vi i dag har når årsskiftet runder over. I Sør-Norge har vi i dag en helt unormalt lav pris. Prisene vil normalisere seg utover høsten. Det betyr høyere pris. Det betyr det. Takk skal du ha for at du kom i studio.